Hemstad gård I Stange. Vi har drevet med slaktekylling. Og marked og gammelt hus og det ene med det andre fikk det til at vi burde satse på noe annet. Og hos oss her over så passer det best med gris. Så vi fikk en mulighet med litt støtte videre fra Nortura til å satse på gris. Og da endte vi etter hvert opp på Gråkjær som leverandør. Vi har satt opp et standard slaktegrishus på cirka 25x36 meter med litt ekstra størrelse på møkkom og 2700 kubikk. Og ellers veldig standardløsninger inne med vektlegging på, på lett, lett vaskbare flater. Og så har vi bygd I reisverk, treverk. Mot for mange andre som nå bygger I betong. Det rett og slett en tradisjonsbit, og vi synes det et penere hus. Hører mer tell her nede på Hedmarken. Og passer bare tell på garn. I tillegg skal det være sagt at det skal være noe rimeligere. Og det har en bedre isolasjonsverdi. Hvor mye billigere det vet vi ikke, men det var noe sagt. Byggeprosessen den kom I gang I juni-juli, ja. Det var et raskt grunnarbeid som levert på tida. Og snekringen foregikk på plassen. Det plassbygg, det ingen elementer. Alt plassnekret. Det gikk veldig raskt, effektivt. Trente folk som kom og visste hva de skulle. Og huset var oppe på... det var sagt at det skulle bygges på 24 uker. 22 uker, etter altså. Ja. Og det bor man ikke mye på. Det var innenfor. Og det var gjort fint arbeid. Rent og ordentlig arbeid. Det var ryddet opp at det etter seg. Og det har gått veldig, veldig fint selv I byggetida. Jeg også veldig fornøyd med utsjående på bygget. Og beliggenheten I forhold til garn her synes vi passet oss veldig bra. Vi synes det føyer seg godt og fint inn I landskapet. Mm. Litt langt unna, men det også en hensikt I forhold til lukt og ligger på I høgde og lufta blir borte og komen, så jeg vet det. Mm. Nå vi I gang med produksjon. Det kom I gang med 10. januar. Det går bra. Noen tekniske utfordringer har det vært, som går på det tekniske utstyret. Det innkjøringsproblematikk der som har vært, men det har... Det har blitt ryddet opp I, så det går gradvis bedre og bedre. Og bygget fungerer etter hensikten, sånn som vi har ønsket det. Vi veldig fornøyd med interiøret og bygget generelt. Det stort og romslig nok for oss, og det passer vår type produksjon. Mm. Du hadde bygget helt likt en gang til. Ja.